Hei! Min lokalavis Halden Arbeiderblad har nå kommet for iPader og iPhoner. Dessverre så har denne avisa her lang tradisjon med å bare fortelle én politisk ståsted. Og sånn er det dessverre også på den digitale verden akkurat nå. Foreløpig er avisa ikke tilgjengelig for Android. Det er synd, men vi håper at det skjer en forandring der snart. Det er kanskje lettere enn det politiske ståstedet til denne avisen. Du laster ned fra AppStore, så laster du ned gratis Halden Arbeiderblad. Dette er en tjeneste som forutsetter at du har et abonnement. Du får kanskje prøve en og annen avis, men det er en betalingstjeneste som kommer i tillegg til papirutgaven. Her ser du at jeg kan bla meg gjennom de forskjellige avisene som har kommet. Så klikker jeg på den avisa jeg vil inn i. Da kan jeg bla meg i avisa mellom sidene, som da er digitalisert. Hvis jeg ønsker å gå inn, så bruker jeg klippebevegelsen, og så kan jeg gå inn og lese de forskjellige artiklene jeg måtte ønske. Men det fungerer på dette viset at jeg må gå rundt og faktisk klype meg inn og lese på denne måten som det her. Så klyper jeg meg ut igjen, og så har jeg da muligheten til å bla meg videre mellom sidene. Der vil jeg si at iPad-versjonen er litt enklere å bruke. Har en sånn innzoomingsnivå til zoom inn til dobbelt, og da klarer du ofte å lese det, og så zoome ut igjen. Og så trykker du deg mellom sidene. Vi skal også vise at denne her har da en løsning på at du kan trykke nederst her, og så kan du bla deg i avissidene bortover her. Ganske praktisk. Hvis du vil til TV-programmet så, eller travtipsa, så kommer du veldig fort. Da trykker du altså rett og slett bare nederst her. Som IT-mann så synes jeg det er kjempekult at lokalavisa faktisk har kommet for elektronisk også, så du ikke nødvendigvis må gå opp i postkassa for å hente den. Men det er gode utvidningspotensialer her. Dette er bare en ren ombrekking av papiravisa, og det er ikke tilført noe nytt. Men spennende, tommelen opp for meg, bra Halden Arbeiderblad. Håper nå også at vi kan få litt mer nyansert journalistikk der også. Da blir dere kjempebra.